Jon Peder står klar med grein. Skal vi se hvor nærmere han kommer. Han går opp på stien mot oss. Og han har ikke tenkt å stoppe. Han ser ganske skarvelig ut. Ja, han gjør det. Ja, nå svinger han ut. Nå han 2 meter fra oss. Ja. Jeg tror jeg flytter meg litt. Oh. Det den. Det ikke et tid nå. Nå så jeg hånda. Fan. Ja. Det den. Ok, nå var han altså halv meter fra oss. Ja. Før han. Ja. Nei, må ikke det. Han er ikke helt god. Han er ikke god. Ok, men her må vi holde for viltnemnda.